我安婆。Sao con lại gì đấy? Sao lại cứ luôn cũng làm một cái bọt vậy? Cái kia làm một cái bọt. Nói được rồi. Thank you.
Evet, jag är bäst. Aldrig helt i. Eller jag filmar kappen min då. Du är säker på att du startar filmingen? Ja, ja. För i vegan så jag skulle titta på en sån, den greia där. Och jag trycker på den. Det här skjedde rätt lant. Och då... Vinter jag. Det är så blir det. Ja, ja. Vi ser på den. Det meste av filmen er katten min som ligger i vasken. Du har ingen rett til å ta bildet av meg. Ja, bare den med 9-6, som er den. Bra! Ja! Ikke bare den på alle. Hvor skal bare sette den? Hvor skal bare sette den? Hold tommer i går. Hold tommer i går. Hold tommer i går. Ikke bare la det. Hold tommer i går. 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 Hold Hva skjedde det i midten der da? Jeg rekker ikke å følge med, for jeg ser jo så mye. Nei, eller? Thank you.
Bare meg, jeg hadde kommet først. Så er det vingskuddene. Jeg som skal dømpe denne kampen. Ja. Det er jo gode ellers med vingskuddene. Der. Jeg skulle dømpe kampen der, hvis det var det ikke. Hva faen? Jo. Da hadde alt gått for hos meg. Fordi jeg tror du hadde dømt Gaustad. Fordi jeg tror den beste dommeren jeg tok, men jeg er sikker på at du er bedre enn vi to på sammen. Yeah.
grejen med så vi kan filma stillinga. Nej, det fick vi inte. Det var lite för lågt. Mamma, om man får kvitta så stiga blir det. Nej. Der skjer det ikke så mye. Her er det bare å si til deg. Hvis det skjer noe. Ligge! Ligg opp med det, Amu! Gå inn da! Inn da, inn da! Det er bare tre mål bak, det. Det kunne vært noe. Tre mål, det er lett å ta igjen, det. Ja, nesten. Forsvar nå! Skal ta skoet. Det er så spennende.
fikk beskjed av Vegard at jeg skulle trykke på den, men det tør jeg ikke. Da var det bussen, da var det skjermen for i dag, og jeg tror det blir bussen, og... Ja, så skal jeg trykke på den igjen, når jeg skal starte.